Når vi utvikler læringsteknologi, er det ofte fristende å fokusere på innhold. I et Assessment Technology-prosjekt valgte vi en annen vei. Vi startet med læringsprosessen. Spørsmålet var, hvordan lærer elever, og hvordan kan teknologi støtte denne prosessen? Vi fant svarene i klassisk læringsteori, særlig hos Lev Vygotsky og Pjotr Galperin. Begge understreker at læring skjer i samspill med andre, og at utvikling skjer gjennom aktivitet, språk og støtte. Med dette som utgangspunkt utviklet vi 7 pedagogiske designprinsipper. De utgjør grunnmurene i og sikrer at teknologien bygger på et solid pedagogisk fundament. Hver av dem styrer en viktig del av hvordan verktøyet støtter skriveprosessen, fra hvordan eleven møter teksten til hvordan tilbakemeldingen vises og samarbeidet skjer. La oss gå gjennom prinsippene ett etter ett. Det første prinsippet handler om tydelige læringskriterier, eller target concept alignment. Tilbakemeldingen i IT er ikke løsrevet, men knyttet direkte til vurderingskriteriene som kjennetegner en god tekst. Den er personlig tilpasset og konkret, og hjelper elevene å utvikle begrepsforståelse rundt tekstkvalitet. Vi har delt tilbakemeldingene inn i 4 kategorier: språk, innhold, struktur og organisering. Dette gir en klar retning i arbeidet. Så har vi den andre prinsippet som handler om et elevsentrert rammeverk. Learner-centered framework construction. Systemet gir støtte og struktur, men lar eleven bygge sin egen forståelse. Det fungerer som et rammeverk, ikke en fasit. Eleven må selv ta eierskap til skriveprosessen, vurdere egne valg og bygge en sikt stek for stek. Teknologien legger til rette for egen læring innenfor trygge rammer. Videre har vi prinsippet om tydelig læringsprosess, process visibility. Eleven ser hvor de er i skriveprosessen, hva de har gjort og hva som gjenstår. Dette gir forutsigbarhet og trygghet og gjør læringen mer håndgripelig og oversiktlig. En tydelig prosess bidrar til større eierskap og bedre forståelse for egen utvikling. Neste prinsipp handler om konkrete tilbakemeldinger. Tangible feedback resources. Tilbakemeldingene er konkrete, kategoriserte og presenterte direkte tilknytning til elevens tekst. Dette gjør det lettere for eleven å forstå både hva som bør forbedres og hvordan det kan gjøres. Tilbakemeldingene brukes aktivt i skrivearbeidet, ikke bare for vurdering i etterkant. Et annet viktig prinsipp er samarbeid og deling, collaborative interaction spaces. Læring skjer i samspill. IT legger til rette for samarbeid mellom elever og læreren. Det gir rom for dialog, respons og felles refleksjon, noe som styrker den sosiale dimensjonen i læringsprosessen. Deretter har vi prinsippet om indre samtale og refleksjon. Reflective dialogical engagement. Systemet støtter refleksjon, både i dialog med andre og i elevens egen indre dialog. Eleven lærer å forklare for seg selv hvordan teksten kan forbedres, noen som styrker bevissthet og gir eleven handlingsrom i egen læringsprosess. Til slutt kommer prinsippet om læreren som støttespiller. Integrated Teacher Facilitation. IT er utviklet for å støtte, ikke erstatte læreren. Teknologien gir innsikt i elevenes skriveprosess og frigjør tid til målrettet veiledning. Læreren får bedre mulighet til å følge opp den enkelte elev, faglig og pedagogisk. Disse 7 prinsippene utgjør hjertet i teknologien. De gjør et verktøy ikke bare organiserer skriveprosessen, men aktivt støtter læring. Gjennom synliggjøring, samarbeid og pedagogisk forankret tilbakemelding. Slik blir vurdering en del av læringsprosessen. Ikke bare et mål for å evaluere kunnskap.